Ja, det var fin sang. Tusen takk skal dere ha. Jeg synes det er veldig godt å få eie bibelglede og være glad i Bibelen. Det er en av de største rikdommene for meg i livet, at jeg er blitt glad i Guds ord. Og trygghet av at jeg får lov til å samles og bruke og forkynne ordet, som da er et levende, gudinspirert ord. Ja, med blikket mot den profetiske himmel. Hvis du skal se noe på himmelen, så må du selvsagt ha syn for å se. Jeg siterte i går et par vers, jeg skal ta igjen et av dem. Det står i profeten Amos i det tredje kapittel og i vers 7. Der står det slik at Herren gir ingenting uten han har forkynt sitt skjulte råd for tjenerne sine, profetene. Alt det Gud har gjort skal gjøre, det er forkynt oss gjennom det profetiske ord, altså gjennom profetene. Og så er det spørsmålet om å se det, om å registrere det som skjer. Jeg tenkte på disse her 7 sendebrever som vi finner i kapittel 2 og 3 i åpenbaringsboka. Jeg tror de fleste bibelfortolkere og lærere gjennom tidene er vært enige i at de beskriver en utvikling i den kristne kirke. Altså, på en måte det tar temperaturen, kan du si, på utviklingen gjennom historien i den kristne kirke. Og så kommer vi til den siste, til Laodikea. Laodikea, det betyr folkestyre, altså demokrati. Altså det som skal prege den kristne kirke i den siste tid, det er folkestyreprinsippet. Og jeg synes det er ikke så vanskelig å se og registrere det i dag. Det er ikke alle tider så viktig om de som styrer og rår, han sagt, lever med Gud og har Guds ånd. Bare alt skjer etter demokratiske prinsipp, så er alt i orden. Det er Laodikea-menigheten. Laodikea-tida. Men du, hva var det som preget Laodikea? Ja, for det første så hadde de mye selvskryt. Gud sier med deg at dere sier selv at dere er rik, dere er overflod, dere trenger ingenting. Og så må Gud sier med deg, dere vet ikke at dere er arm og fattig og blind og naken. Og så sier Gud, dere må kjøpe øyensalve med meg så dere kan se. Øyensalve så dere kan se. Altså det som skal prege den kristne kirken den siste tid, det er mangel på åndelig syn. Gud kan gjennomføre og fullbyrde sitt ord, uten at Guds folk reagerer eller registrerer det som skjer. Jeg har en påstand. Du som har levd de siste 60 årene, du har opplevd mer oppfylling av Guds ord enn det som skjedde 1900 år før. Du må tilbake til tida omkring Jesu fødsel for på så kort tid å oppleve hvordan Gud fullbyrder sitt ord, så det som har skjedd fra 1948 og fram til i dag. Spørsmålet må se det. Med blikket mot den profetiske himmel. I går så var vi innom dette her med paktene, løfter, og stanser særlig med
forskjellen på paktene, nemlig forskjellen på Sinai-pakta og Abrahams-pakta, der den ene var midlertidig, og der den andre var garantert av Gud som evigvarende. I kveld så har oss som overskrift spredd, bevart og samlet. Spredt, bevart og samlet. Jeg nevnte at det kom en midlertidig forherding over Israel, da de forkastet Kristus, deres Messias. Står det i Romerbrevet 11, vers 7, at der kom en forherding over folket. Og jeg uttrykte det slik at folket da frelses historisk, ble sett på et sidespor. Gud handler prinsipielt ikke med to eiendomsfolk samstundes frelseshistorisk. I dag arbeider han med menigheten, det nådens tid, da Gud, som jeg sa i går, frelser enkeltindivid inn i Jesu lekam. Israel som folk var sett på et sidespor. Gud frelser også jøder i dag. Det gjorde han den første tida etter pinse, så var det jøder som ble frelst inn i Guds menighet. Men som folk, altså som nasjon, så er den frelseshistoriske i dag ikke på dagsorden, kan du si. Den er på et sidespor, som vi uttrykte det. Spreyinga. Vår Bibel forkynner at dette folket skulle spreies tre ganger. Du finner det alt i 1. Mosebok 15, der Gud må si med Abraham at dere skal trelle under et folk i 400 år. 1. Mosebok 15, vers 13. Det skjedde. 200 år senere så ble de, kan du si, etablert i Egypt og under trelldom etter hvert i 400 år. Så sier Bibelen hvor du finner i Jeremia 25, i vers 11, at en dag så skulle folket spreies eller føres til Babylon, der det skulle være i 70 år. Og du finner i 2. Krønikebok 36 i slutten der av Krønikeboka at Gud han tok i bruk en verslig konge Kyros for å føre folket hjem igjen. Gud har ofte gjennom slektas historie tatt i bruk verslige mennesker for å fullføre sin plan, sin arbeidsplan. Han gjorde det med Kyros. Det var andre gang. Også forkynner ord at folket en gang skulle spreies, ikke til ett land, men blant alle folkeslag. Blant alle folkeslag. Det var tidlig forkynt. Du finner det i 5. Mosebok, Milana, forkynt gjennom Moses, i kapittel 28. La oss lese noen vers i kapittel 28 i 5. Mosebok, vers 64. Herren skal spreie deg mellom alle folka, fra den ene enden av jorda til den andre. Der skal du dyrke andre guder, som korkje du eller fedrene dine har kjent stokk og stein. Men om disse folka skal du aldri ha ro. Der finner du inga kvile for foten din. Der skal Herren gi deg et skjelvende hjerte, uttørte øyne og ei avmektig sjel. Livet ditt skal hange et hår. Du skal reddast dag og natt og aldri være trygg for livet ditt. Om morgon skal du sige, gi det var kveld. Om kvelden skal du sige, gi det var morgon. For den rättsla du känner i hjärtat ditt och för det syne du har för ögon dina.
Dette er som å lese om holocaust, ikke sant? Om natta lengter de til dag. Om dagen lengter de til natt. Aldri i ro. Livet skulle henge i et hår. Og de skulle reddes dag og natt. Og så vet det skjedde slik. De ble drevne ut av landet. Og jeg tenkte også på det som vi finner i Esekiel, kapittel 36, vers 19. Jeg spredde dem mellom folka, og de ble spredd ikring i landa, etter færa deira og gjerningene deira, dømde jeg dem, sier Gud i Esekiel 36. Og så vet at Jesus, han forkynte dette. Du finner det i Lukas, for eksempel, i kapittel 19 i Lukas, vers 41. Da han nærmet seg og så byen, gret han over han og sa, «Visste du bare, om så først på denne dagen, hva som tjener til fred for deg? Men nå er det skjult for øynene dine. For dager skal komme over deg, da fiendene dine kaster en vold opp ikring deg, og kringset deg, og trenger deg fra alle kanter. Og de skal slå deg til jorda, og barna dine med deg, og de skal ikke la være at stein på stein av de du ikke kjente de gjestingstid. Og så vet du at dette skjedde nøyaktig slik som Jesus profeterte, og som Moses hadde forkynt ca. 1500 år før. Det slo til 40 år senere. Da Titus angrep byen og ødelagde byen, rev ned, brende. Den jødiske historiker Josefus, han skriver mye om dette. En forferdelig sak. 1 million jøder ble nedslaktet. Og han skriver at det var ikke nok tre rundt Jerusalem som romerne kunne henge opp jødene i. En forferdelig sak. Og de som ikke omkom, de ble spredde for alle vinder. I år 135 så gjorde Hadrian rent bord. Da tok han resten, kan du si. Og ikke bare det at folket ble fordrevne, men han skulle også slette alle spor ved å døype om både landet og byen. I min gamle bibel stod det et kart, og på det kartet stod kart over Palestina på Jesu tid, stod det. Det var ikke sant. Det var ikke noe Palestina på Jesu tid. Det kom under Hadrian i 135. Og ikke bare det at landet fikk et nytt navn, men også byen. Det skulle ikke hete Jerusalem. Det skulle hete Elia Capitolina, altså et romersk navn, skulle pålegges og brukes på byen. Altså, nå skulle alt være utslettet. Folket var spredt. Byen og landet fikk nye navn. Nå skulle alle spor av det jødiske folk være over for alltid. Det var opplegget til keiser Hadrian. Du, etter naturlovene skulle dette folket aldri ha overlevd. Aldri. For 100 år siden, knapt det kanskje, så var det mange nordmenn som reiste til Amerika. Etter 100 år så er de blitt amerikaniserte. De tenker amerikansk, snakker selvsagt og kulturelt og sånt. Men dette folket ble ikke sendt til ett land.
men til alle verdens kanter. De er kommet hjem fra 140 forskjellige nasjoner i dag. Og ikke i 100 år, men i 2000 år. Likevel så har de ikke bukket under. De har ikke gått under. Hvorfor det? Gud hadde gitt et løfte. Han skulle bevare dem i diasporaen. Og ikke bare det, men det ble sett inn all verdens, eller en masse tiltak, kan du si, for at folket ikke skulle overleve i diasporaen. Den spanske inkvisisjonen på 1400-tallet, der flere hundre tusen ble nedslaktet. Vi kan tenke på korsfarerne. 7 av 8 korstog igangsett av pava. Jeg sa i går at den kristne kirke har ofte stått fremst i å ødelegge det jødiske folk. Korstoga. Og vi kan tenke på de russiske pogromer, som var like forferdelige. I 1881, da Alexander den andre ble snikmyrda, så var det jødene som fikk skulda. Og så ble disse pogromene, som betyr å ødelegge, sett inn. I 1905 så tapte Russland krigen mot Japan. Da fikk jødene skulda. Og det ble sett inn nye tiltak for å ødelegge folket. 100 000 ble nedslaktet i den russiske historien, kan du si. Og skal man tenke på Hitlers løsning, 6 millioner, derav 1,5 millioner barn, som ble gasset ihjel. Denne her såkalte assimilasjonsmetoden, der det ble sett inn tiltak for å gifte jødene inn i andre folk, for å utslette dem. At de skulle elimineres på den måten. Etnisk. Og i nyere tid så har oss PLO, Hamas i charter, som er en del av samme fjøla, som er basert på at det jødiske folk skulle ikke overleve. De skulle være glemt, utslettet, ut av jordas overflate. Det er bare Gud hadde sagt noe annet. I Jesajas kapittel 6, det siste verset står der, at på samme måte som når de feller til ribinten og eika, og der står igjen en stuv, såleis skal en heilag rest av folket bli frelst, så står det. En rest skal stå igjen, altså en stuv skal stå igjen og bli frelst. Og du vet, Paulus, han utbryter eller spør i Romerbrevet 11, vers 1. Har da Gud forkastet sitt folk? Nei, på ingen måte, skriver Paulus. På ingen måte. Du Gud, han bevarte deg. Han kalte deg for sin øynstein, og han lovte, det kunne oss også sitere ord mer på, at Gud lovte å vake over folket, bevare gjennom trengsler, gjennom den forfylling som de måtte gjennom. Han skulle sørge for at de ikke gikk under som et folkeslag. Og det skjedde. De har ikke gått under. Men så ga Gud også et annet sterkt løfte. Og det var at en dag så skulle Gud begynne å samle folk igjen. Det var tidlig forkynt. Du finner også det gjennom Moses. I 5. Mosebok i kapittel 30, der står det slik, vers 3. Han skal atter samle deg fra alle de folka som Herren din Gud hadde spredt imellom.
ändå om det er drevne bort dit himmelen ender, så skal Herren din Gud samle deg og hente deg der. Og Herren din Gud skal føre deg til det landet fedren din åtte, og du skal ta det i eige. Jeg hørte våre sagt eller utlagt slik, ja, dette ordet her, det er noe forkynt og meint om da folket kom hjem ifra Babylon. Men da kom de ikke ifra alle landene. Her står at han skal samle deg fra alle de landene som han hadde drevet deg bort til. Og det har ikke skjedd i historien før. Før det begynte å skje rundt århundreskiftet. I for godt og vel 100 år siden. Der er mye talt og mye forkynt i Guds ord om at Gud han en dag skulle begynne å ta seg av og samle dette folket tilbake igjen. Du finner det i Esekiel 39 også. Når jeg fører deg hjem for folket og samler deg fra landet og gjendene deira, og åpenbæra heiladomen min på deg for augo på mange folk, står det. Og i kapittel 36, vers 24, eg vil hente dykk fra folka, og samle dykk fra alle landa, og eg vil ha dykk komme til dykkar eige land. Og Sakarias 8,7 sier det slik, så sier Herren allers Gud, sjå, jeg frelser folket mitt fra landa der sola går opp, og fra de landa der hun går ned, og jeg let deg komme hit, og de skal bo i Jerusalem. Jeg synes Bibelen i Gamle Testamentet er som en du kan si en stjernestrødd natthimmel om løftet om at en dag så skulle Gud ta til å samle folket tilbake igjen. Hvordan skulle Gud gjøre det? Det sier også Guds ord mye om. Og så finner det veldig tydelig beskrevet i Jeremia for eksempel. I kapittel 16. La oss ta med 2-3 vers her. Der står det slik i vers 14. Sjå, difor skal det komme dager, sier Herren, da det ikke lenger skal være sagt, så sant Herren lever, han som førte Israels barna opp fra Egyptalandet. Men det skal være sagt, så sant Herren lever, han som førte Israels barna opp fra landet i nord, og fra alle de landene som han hadde drevet deg bort til, og jeg vil føre deg attende til det landet deira, det som jeg gav fedrene deira. Slik jeg leser disse to versene her, så er det som du har sett de siste 10 årene, det er en større frelseshistorisk hending enn det som skjedde da Moses førte folk ut av Egypt. For her står det at det skal komme en tid da de ikke lenger skal vise til Moses, han som førte folk ut av Egypt. Men det skal være sagt, så sant Herren lever, han som førte Israels barna opp fra landet i nord. Nå skal jeg ikke presse dette med landet i nord, men hvis du står i Jerusalem, og så legger du kompassen og la rett nord, så treffer du Moskva. Så det er i alle fall sant å si at de gamle sovjetstaterne, de ligger i nord i forhold til Israel. Og når vi da vet at ca. 80% av den vel 1 million som har kommet inn i landet de siste 10 årene, de har kommet nettopp ifra de gamle sovjetstaterne, så er ikke det vanskelig for meg å ha tillit til at dette er et ord som Gud har fullbyrt, kan du si, i vår tid, de siste 10 årene.
Men hvordan skulle Gud gjøre dette videre? Hvis vi leser videre, så sier han det slik. «Sjå, jeg sender budet til mange fiskere, sier Herren, og de skal fiske deg.» Altså først så skulle Gud sette i gang et fiskearbeid. Og du vet at fiske, det er på en måte en mild form for fangst, i alle fall når du bruker garn og not og slike ting. Så er det på en måte en mild form for fangst. Først så skulle Gud sette inn et fiskearbeid. Hvordan gjorde Gud det? Jeg tror at det fiskearbeidet startet i 1897. Da kaller Tero Herschel inn til den første sionistkonferanse i Basel. Da ble denne sionistbevegelsen rørslå, skipet kan du si. Og hva er sionisme? Sionisme er en heimlengsel. Altså det er et folk som lever utenfor sine grenser og som begynner å lengte hjem igjen. Og det ser ut for meg som at fiskeperioden, det var at Gud begynte å legge en lengsel over folket. At de måtte bryte opp og reise tilbake igjen til gamle Kanaan. På min reise i Israel så har jeg hatt en guide som heter Iran. Han var jemenjøde, eller foreldre kom fra Jemen. Og han fortalte at jødene i Jemen, etter verdenskrig, andre verdenskrig, de hadde det rimelig greit. De hadde økonomi, arbeid, og det var ikke noe sånn som stod på det sånn. Men sånn, plutselig så kom det over jemenjødene. Dette er ikke vårt heimland. Vi skal hjem til Jerusalem. Og så skjedde det at denne her såkalte Ali Baba-teppet ble etablert der 43 000 jemenjøder ble flågne inn i landet i en operasjon. Det står nok i Isaiah 66 veist om hvite due som flyger folk inn. Og jeg tror det var nok av jemenjødene sin operasjon. Altså, der kom en heimlengsel over folket, at de måtte bryte opp og dra tilbake. Og så vet jeg at FN i sin tid, de stemplet sionisme som rasisme. Heldigvis de gjorde om igjen vedtaket da. Men likevel, det sa noe litt om hva de tenkte da. Men jeg tror at sionisme, det er denne her lengten som kom over folket. Vi må reise tilbake igjen. Men der står noe mer i dette verset her. Sian sender jeg bud etter jegere som skal jage deg ifra hvert fjell og fra bergskårene, står det. En jegerperiode. Du, jeg tenkte litt på det. Hva er jegerperioden? Jeg satt på et hotell i Jerusalem for en tid tilbake. Der gikk en unge jente og serverte på hotellet der. Og så kom i samtale med henne, hun heter Olga. Hun fortalte hun kom fra Moskva. Hun var utdannet sivilingeniør, hadde en god stilling, tjente gode penger. Og så spør hun, hvorfor går du her da og serverer på hotellet her med langt dårligere lønn og forhold enn du hadde? Så kan hun se at tårene kommer. Og så sier hun, har dere hørt om noe som heter antisemitisme? Det var det som jaget oss ut.
oss tenkte som slik, la oss komme oss ut, alt med grensene åpne, og komme oss tilbake til Israel. Og på meg så ser det ut som at dette med antisemitisme, det er på en måte noe som i dag presser eller jager folket tilbake igjen til landet. For en del år siden så kunne du lese om antisemitisme som noe som foregikk i de totalitære stater, muslimske stater. I dag finner du overalt. I Japan, i Amerika, England, Europa og i Norge. Øken antisemitisme som går på at det jødiske folk, de skal ha skulda for det som er galt, når det skjer noe galt. Jeg vil føre deg attende til landet deira, sa eller skrev da profeten her i Jeremia 16. For en tid siden så lot jeg meg intervjue Sunnmørsposten. Og jeg sa noe om det som jeg her har nevnt. Og denne journalisten, han synes tydeligvis det var så dramatisk at dette måtte han få kvalitetssikre. Og så gikk han til en professor i teologi. Og han sa som slik at ja, når det gjelder folket, sa han, så kan oss nok se spor i Nye Testamentet av at Gud fortsatt vil ha omsorg for jødene, for Israel. Men landet har ingen fest i det Nye Testamentet. Da måtte jeg tenke på noe som står i 2. Korinterbrev 1, i vers 20 der. Det står slik: for så mange som Guds løfter er, så har de i han sitt ja. Derfor får de også i han sitt amen. Gud til ære ved oss. Så mange som Guds løfter er, så har de Kristus sitt ja, og derfor får de også ved han sitt amen. Jeg husker læreren vår på folkeskolen, han sa at amen, sa han, det betyr ja, ja, det skal være så, sa han. Og løfta, Guds løfte, har i Kristus sitt amen. Du, i det gamle testamentet er det ca. 700 løfter som er gitt til Israel. Profetier og løfter som er gitt til Israel. Så langt er 80% oppfylt. Den siste 20% skal også oppfylles, jeg er sikker på det. Men du, det sier meg at Jesus Kristus, han står bak alle disse 700 løfter. Han reserverte seg ikke mot noe. Jesus var ingen erstatningsteolog. Han sto fast på det som Gud hadde lovt. Han sa sitt amen til det som er lovt i det gamle testamentet. Også i alt landet. At folket en dag skulle komme tilbake til det gamle landet. Ja, hvordan skulle det skje at folket skulle få komme tilbake igjen til dette gamle Kanaan. Og så vet jeg at fra år 63 før Kristus, da romerne første gang inntok landet, og til at britene fikk sitt mandat i 1917 av Folkeforbundet. I denne perioden så var det ikke noen folk eller stat som hadde, du kan si, rett på landet, eller kunne med si fullmakt administrere gamle Kanaan. Det landet gikk fra ene til det andre, Tyrkia, ottomanske rike, romerne, arabiske grupper var inne, syrerne.
Så der, det landet det på en måte flaut i mulig forskjellige landområder eller folk. Men så fikk da britterne sitt mandat i 1917, noe som de forvalta ganske dårlig, synes jeg da. Men i alle fall så skjedde det noe nytt. Fra 1882 og fram til 1948 så vokste tallet på jøder i gamle Kanaan fra ca. 20.000 til ca. 600.000. Folket kom hjem i disse alya, disse bølgene som kom, og folket de begynte å trekke tilbake igjen. Men vi vet også at samstundet så begynte araberne å trekke vestover. De så at jødene som kom hjem, de hadde med seg teknologi, de var arbeidsomme, de sette i gang og dyrka, det skjedde noe. Og dette så også araberne i øst, at dette må oss få del i. Og så begynte de å trekke vestover. Slik at i 1948 var folketallet omtrent like stort, 600.000 av begge folkegruppene. Jeg tenkte på, dere vet for en tid siden, så setter de fire store opp noe som de kaller et veikart til fred. Russland, EU og USA, FN. Et veikart til fred. Gud hadde et veikart til fred. Den finner du i 1. Mosebok 16. Der var det slik at disse to av Abrahams sine sønner, den ene med trellkvinnen Hagar, og den andre med Sara, Isak og Ismael, de, sa Gud, de skulle bo på hver sine forskjellige plasser. Isak og folket etter han skulle arve landet og slå seg ned i gamle Kanaan. Ismael, de skulle trekke østover og bo østover for sine brødre, står det en gammel bibel. Og slik var det i mange hundre år. Saudi-Arabia vart ismaelittene eller araberne sitt heimland. Og det gikk greit. Men så begynte jeg å trekke vestover, inn i samme område, og så vet vi at det oppstod problemet. Det oppstod problemet. Det står om Ismael at han var et villesel, står det. Hans hand var luft mot alle, og alle hender mot han. Og slik var det sannelig. Det er underlig å lese om det som skjedde i 1948 i FN. Da var krigen forbi, holocaust lå der, og de fleste folk eller nasjoner var enige om at nå må vi få en løsning for jødene. Et land der de kan samles i. Og det var mange gode forslag, synes de. Florida, Etiopia, Sibir av alle plasser. Det var en del som syntes det kunne være en grei plass for dem. Det var bare det at Gud hadde sagt at de skulle ikke dit. De skulle en annen plass. De skulle til det løfteslandet som Gud hadde lovt Abraham. Dere eldre husker Erling Wikborg. Han var parlamentarisk fører for Kristelig Folkeparti etter krigen. Og han var utsending til FN som delegat. Så går han en dag på gata i New York og tenker på dette. Og så treffer en norsk predikant. Kommer i samtale, og så tar denne predikanten opp Bibelen sin, og så begynner han å lese for Wikborg. Her står det: de skal tilbake igjen til landet øst ved Middelhavet. Gamle Kanaan. Da, sa Wikborg, da visste jeg hva som var rett. Og så skjedde det under at FN med 2/3 flertall vedtok at nå skulle de få lov til å samles i
det gamle landet Kanaan. Men så vet ikke det mer. Representanten for den arabiske liga, han sa det slik. Grensa rundt den nye staten, det skal bli ei grense av blod og ild. Og på det punkt har jeg alle ord. 5-6 kriger har vært igangsett for at de skulle kaste dette folket på havet, som de sa. De skulle ha dem ut igjen. Under andakta i dag så las han annet ifra salme 121. Sjå, han søv ikke, og blundar ikke Israels vokter. Han blundar ikke. Du er så langt som oss er kommet i tida, så har det gått nøyaktig slik som Guds ord sier med dette folket. Akkurat slik som det står. Og en ting også skal du være sikker på. Det står i profeten Amos i kapittel 9 og vers 15. Jeg planter deg atter i egen jord. Du skal aldri mer rykkast opp av det landet som jeg ga fedrene dine. Min Bibel sier at dette folket skulle spreies 3 ganger. Der står ikke noe om at det skal spreies 4 ganger. Jeg planter deg atter i egen jord. Du skal aldri mer rykkes opp. Ifra ca. 20.000 i 1882 til ca. nærmere 6 millioner i dag. 40% av verdens jøder har så langt kommet tilbake igjen til landet. Og særlig de siste 10 årene er det kommet mange. Men det står også, det står i Esaias 27, at Gud han skal samle deg en for en, står det. Vers 12 er der, Esaias 27. Han skal samle deg en for en. Og det er det som skjer i dag. De kommer en for en, som familie kanskje, men de kommer. Gud, han samler deg, og hvorfor det? Hvorfor det? Jo, det skal jeg si deg. Han samler deg for at de skal hjem og møte sin Messias. Og det kan ikke skje i deres bord. Der skal møte han i Jerusalem. Derfor samler han deg. Og derfor forbereder han da til dette store som man skal se på senere i annen kveld. Når de skal møte sin Messias. Han som de forkaster. Men som de skal godta og ta imot en gang. Det står enda i framtida. Far i himmelen. Du må hjelpe oss å ha tillit til ditt ord, bruke ditt ord, speide ditt ord, og se også at det skjer på den profetiske himmel, det som du er foreskrevet. Så vil jeg gjerne i kveld, far, be deg for Israel. Og spør for om fred for Jerusalem. Jeg ber om at du må velsigne og styrke de som tror på Jesus. Det er ikke mange, men det er en del. At du velsigner deg, Gud. Og ber for regjering og de som er myndighet til å styre. At du også styrer deres tanker. Og deres vilje til å handle rett i dagene som kommer. Velsign også vårt folk til å se rett og innta den rette stillingen når det gjelder disse spørsmålene her. Far i himmelen, send du en ny tid
med bibel og bønnevekking over ditt folk, slik at synet kan bli klart. Og ber om det i Jesu navn.